også fått inn sakene i bilen. Da er meg og Øystein og Bjarne på plass langt ute i skogen. Jeg har akkurat begynt å søke, fått en del signaler, men foreløpig har det vært mest tomhylser. Bjarne fant akkurat en knapp som så ganske interessant ut. Litt ulent terreng i forhold til hva jeg er vant til å gå med, eller gå i, men veldig interessant område. Så nå får vi se hva vi finner utover dagen. Nettopp fått et signal. Nå skal jeg ligge i den her et annet sted. Mygg. Så jeg ser ut som en knapp. Se her, ja. Den ser ut til å være i meget god stand. Nå skal vi rengjøre litt etterpå, så får vi se. Det var mye mygg her, ja. Spennende. Får nærbildene litt senere i filmen. På slutten av filmen så pleier jeg å legge ut bilder av alle funnene mine med litt bedre kvalitet enn det GoPro kamera greier å få til. Ja, da har jeg fått et signal jeg leter etter. Et sånn typisk 70-71 signal. Så jeg kan få vise dere det her. Da skal jeg rydde vekk litt grefs her. Sånn. Ser du hvor fint den ligger der? Og veldig klart og tydelig. Så den skal vi grave på. Skal vi se hva det er for noe. Jeg håper jo det er en tysk sølvmynt eller noe sånt noe, men på grunn av litt snedig jordsmonn her, så kan det godt hende jeg feiltolker signalene i forhold til de jordene jeg er vant til å gå på. Det er ikke så lett å grave med kamera. Skal vi se her. Jeg har i hvert fall laget et lite hull. Skal vi se. Cirka ned her. Da har jeg finnet det som jeg trodde kanskje var en sølvmynt. Det er jeg skuffa. Det er en sånn til knappetelt. De vil jeg sikkert finne en del av her. Så vi får bare fortsette. Jeg skal ha med meg en tysk mynt hjem i dag. Om jeg så skal bli her til morgen tidlig. Ja, er det noe årstall der? Det heter 41, kan det være det? Kan jo være det. Skal vi se, jeg har en sånn HMZ 41, står det. Så det er kanskje fra 1941 da? Ja, og så står det HMZ.41. Nå tror jeg Bjarne har finnet noe skikkelig fint her. Så må vi gå til å se. Han jublet fælt i hvert fall. Hæ? Vi slirer til en dolk. Åh, dægeren! Se på den! Jeg må jo se den etterpå, men... Det er slirer til en dolk. Fytti, ferdig du er. Den var litt liten, men det var kult da. Ja, det er H-benne. Se, gåsehud. Hadde jeg ikke hatt 5000 lag med jakke på, så hadde jeg vært gåsehud. Men den er jo kanon. Si meg, hva slags metall er det her? Det er nok kanskje gullfyl. Gullfyl? Ja, for du ser her. Men ok. Nei, vet du hva? Det er drit, ikke sant? Den er ikke så tung da. Men den var jo jækla fin da. Den var helt rå. Men det er ikke noe. Det kan være kniven, sier du den. Så det er ikke noe mer enn det. Øystein, samler ikke du på noe? Se på den her, Øystein. Nei, det var ikke noe. Men den mannen... Du blir bare dårlig. Nei da. Hva er det for noe? Jeg tror jeg slirer til en dolk eller noe. Jeg slirer til en kniv. Får du ikke det? Jeg må på med brillene. Du er fin, ikke sant? Jeg går ikke for det. Men jeg har ikke peilene, men det er jo en kniv, for du ser her. Ja, det kan være kniven ligger inne i oss. Men den er kanskje ødelagt. Den er ødelagt der, kanskje. Bare forsiktig litt på enden, men... Du må sjekke det metallet, vet du.
Han kan være gullforgylt. Ja, det kan godt hende, men han er ikke så tung, så han er nok ikke kjempegul. Her er det kobber, tenker jeg. Ja, det er grønt, grønne greier. Ja. Jeg skal bare hende og spille, for dette her er bare så kjempegul. Ja, nei, skal vi pakke sakene, gutter, og komme oss hjem? Men det sier jo bare at her er det håp, sant? Ja. Problemet med å gå fra detektoren ute i skaven og sånn der, og med kamuflasjedrakt på detektoren, er at det er vanskelig å finne igjen. Den der han. Fant du noe mer? Det er dolk. Det er dolk, slir han tatt på den. Får du ikke det? Jo. Samme sånn, for dolkene var jo sånn. Vi skal jo ha vært litt høyt oppe for å ha de der, eller? Helt klart. Dette her ble jo helt hårdt. Dette var hårdt. Det skal mye til for å slå det finne der, i dag, i hvert fall. Det er de her sammen. Du vet, dolkene er jo mye sånn. Ja. Så det er de her sammen. Ja. Fisker, se det bare, han er borte her. Han de har hatt den her, så de kan... Nei, så de, de hører sammen. Dolken skal være oppi her og rekke helt ned der. Ja, og så er det kreskap på mange de, sant? Så må du hente dolken. Ja, ja, for den står ikke i. Det kan godt hende, for han er veldig tung. Ja. Men den kan godt stå i der, men da bør det skåle vært i det her. Så jeg tror ikke det. Og du vet, det opphenger jeg, det er etter sånn der at det skal henge litt sånn... Det skal henge, ja. Da har Øystein også finnet en mynt. Da er det bare meg igjen. Ok. Hva har du å finne for noe spennende? 1941. 1941, ja. Se på den, ja. Og jo da. Ligger det flere der? Se her, ja. Fy søren. Kult! Ja, jeg er spent, Øystein. Ja. Har du finnet en money pit? Det spørs. Oi. Hva er det? Knivblad? En gaffel, ja. Litt av gaffel. Ta draver med detektoren en gang til. Gratulerer med første tyske mynt. Takk. Ja, jeg har finnet et signal her borte jeg også, som jeg skal sjekke ut. Ekstremt svagt 55-signal. Ja. Det var så vidt det var nå. Ja. Nå skal jeg prøve. Jeg tenkte på det som sa med den gamle rota, ikke sant? Så der lå både den gaffelen og den mynten. Kanskje sjekke litt nøyere rundt de gamle røttene, ja. Lucky bastard. Så. Han, jeg har finnet et bra signal her borte som jeg skal sjekke ut nå. Er det samme som i stedet? Ja, sånn knapp hadde jeg akkurat også. Er det mer, ja? Ja, se der, ja. Det var meldt et par millimeter. Hva er det for noe? Er det mynt? Ser det sånn ut? Eller? Har du fofoen din da? Ja. Fofo. Yes. Jeg tror det har vært en knapp, ja, altså. Ja, det skal smitte det. Selv om jeg er litt, siden de er så forskjellige fra... Nei, ikke knapp heller, det må være greia. Ja. Sånn får du gjøre litt regn når du kommer hjem, og så mulig du ser noe mer greie mønster på en dag. Ja, det vil jeg. De andre er ute og søker, finner forskjellige ting.
Jeg har akkurat funnet noe som er fint jeg oppe. Det har begynt å regne, så det er ikke så godt å se hva det er. Ok. Jeg skal gjøre å filme det her klart nok. Hæ? Ja. Nei. Men likevel spennende. Så den legger vi bare i en bag også, for jeg regner når jeg kommer hjem, men se på den. Nei, sånn er veldig skjør. Jeg ser jo hakekors og sånn på toppen der. Ja, eller jeg vet ikke hva du kaller de der da. Med hakekors på toppen. Det er det ja? Det er DRL, og det skal være den veien. Det var nazitegn der. DRL står der. Ja, ok, så nazitegnet skal være ned. Ja, nazitegn der. Det er funnet kompass. Har du funnet kompass? Det er kompass. Ja, visst ja, det ser anmerkninger på siden der. Det lå mye rod oppi. Det var tøft, og synd om jeg ikke var helt. Ja, den... Det var ikke der vi har funnet noen som virker tysk. Ja. Altså, den lå der i sammen. Ja, det er speil. Og så er det speil på baksiden, det skal være sånn. Det er samme sjø, ser du. Ok. Nei, der har du har enden av kompasset sånn skal du ha. Ah, ok. Jeg ødela mitt i går. Det var nice. Det som lå på benken. Nå begynner det å dra seg til. Ja. Ja, det gjør ingenting. Det er godt mynt. Da har jeg finnet min første mynt. En... Er det heter for meg? Grotz? Nei, det er i hvert fall noe russisk... Russisk eller polsk. Vi får finne ut. Ja, jeg får ta et bedre bilde når jeg kommer hjem og så sjekker det ut. Ja. Finner vi en mynt til, og den er i samme øl. Nå skal vi se her. Så jeg plaget seg av dårlig syn, skal vi se her. Det er i hvert fall et tital, og så... Jeg er rimelig sikker på at den er tysk, altså. Jeg tror ikke det, hvis du ser på... Okay, det er 10 per pfennig, så her blir jeg hankorset på baksiden her. Ja, han var litt styggere på den ene siden, ja. Men jeg får sikkert rengjort den. 10 pfennig. Det er helt super. Yes! Da har jeg min første tyske mynt. Da er det bare sølv igjen da. Ja, du må toppe det. Ja, meg selv. Happy man. Jo, fjerde. Vi har fjerde mynten i samme høl. Så skikkelig money pit. Så da bare fortsetter vi å grave, tror jeg. Det piper nede i hølet her ennå. Det var ikke... Enda en. Tysk. Det var femte. Det ligger et eller annet her også. Der ja. Sjette mynt. Nå blir det rolig moro. Seks mynter i samme høl. Syv. Sjekker jeg litt nærmere når jeg kommer hjem. Her er det bare å pelle. Da var det tomt i haven her, tror jeg. Nei. Enda en. Nå må det være tomt vel. Da var det tomt her. Men det er mer nede i hølet her.
Enda en. Nå har vi kommet ut av tellinga. Det var vel nummer 8 eller 9 eller noe sånt nå. Ta den ned igjen da. Enda en. I hvert fall 14-15 tyske og russiske mynter. Vi får ta en nærmere kikk på dem når jeg kommer hjem. Var den litt i moro. Den har ikke noe forsett. Det er en seilbåt. Ja, det er det. Da er det helt sikkert noen inskripsjoner der også. Ja, kanskje en løte lønn. Jeg synes det må stå. Ja, det må stå fofo på den. Vi må få til det. Vi får skrive ut noen lapp her. Ja. Finn mark. Ja. Øystein har finnet en pistol. Vi får se. Hæ? Sagt, nei, jeg bare ser at den er gummi redd. Nei, men magasinet stikker ut på siden. Ja, vet du. Kan bare leite med det gummi her. Nei, vent litt. Luftgeie. Luftpistol. Kan jeg holde inn? Ja. Hva er det? Det er et eller annet spesielt, men på toppen her. Hvor er det? Jeg har sett noe sånt noe før, da. Det står jo noe her. Det står for meg, da. Jeg har sett noe tilsvarende før. Der står det et eller annet. Det står det der. Nå liker det, da. Fofo! Der! Ja. Stanso, vent da. Det står noe der. Ja, kan det være sånn der skriftemaskin? Er det stå for noe med liten skrift under der, da? Nei, trademark eller noe sånt nå? Stanso. Trademark, det kan være stiftepistol. Ja, det må være sånn. Ja, det er et eller annet... Det er ikke en virkelig pistol, i hvert fall. Nei, dessverre. Men den var jo... Hjertet banket vel litt fort der et litt øyeblikk nå, da. Ja, du gav den. Jeg så... Konturen og skjeft og greier. Det kan være noen stifter. Jeg stusser på den gummigreia rundt her, ja da. Det ligner med en sånn luftpistolopplegg. Ja. Ja, da har vi begynt på runde 2. Vi har hatt en liten kaffepause. Og så har vi gått litt lenger opp i skogen. Og jeg finner et par tyske mynter til. Så den gjenstår sølvmynt da. Så vi får se. Her har jeg fått enda et nytt signal. Det ligger mellom 47 og 50. Vi ser hva det er for noe. Og grave litt godt rundt. Det er litt rødt der. Her. Ja. En av de små tyske myntene, gjenfending. I tillegg til masse fine knapper, så... Nei. I tillegg til masse mynter, så fant jeg akkurat en knapp. Skal vi se. Den er...
her. Og den ser ut til å være veldig fint mønster på. Som vi gleder å se den. Litt vanskelig å tyde, men det er jo... Jeg synes det ser ut som det står et totall, ja, men jeg er litt usikker. Så ta et regnhjørn og se litt bedre på den. Og nå regner det så det spruter, men ta den med godeste Øystein og finne i noe spennende, så får vi se. Se på den! Og vi ser på den, ja! Aff! Oi, nice. Oi, oi, så fin! Mm. Den var fin! Hva kan den ha stått på? På lue eller... Er det noe på baksida? Den var jo kanon! Ja, den var ikke den, det er fin! Men jeg har i hvert fall merket at han har sådd det, kan godt være han har sådd det på lua. Ja. Det er i hvert fall til luftvaffe. Luftvaffe? Ja. Gratulerer, den var lekker, og den var hel. Ja, den var jeg. Hvis vi skal være en høyne, så tar vi den. Hold og løy dette, det er fin og fin. Det var jo bra, gutt.